Vi kommer til å lease til vi dør. Eller ikke får lov å kjøre bil lenger. Men det er, jeg sier det til alle. Alle som, som spør meg. Vi har en nabo her. Får sin RAV 4 i juni. Lisa. Vi bruker bilen sammen. Henter barnebarn i barnehage. Stiller opp for dem når de trenger oss. Og da er det greit å ha en bil til det. Når man inngår en leasingkontrakt, har man en avtale hvor man blir sittende på den renta som man har når man signerer kontrakten. Man betaler en forskuddsleasing eller et innskudd. Det vil si, jo mer man betaler inn, jo mindre betaler man i måneden. Og så står det en ny bil og venter på den om 3 år. Når man kjøper en bil, så vet man ikke hva som skjer på markedet om 3 år. Veldig godt forhold til Toyota. Alle hilser og sier hei Olav når jeg kommer inn døra der. Og da føler man seg nesten hjemme, selv om man er hos forhandleren. Suveren måte å eie en bil på, eller å disponere en bil på.